Og så en ny Dr. Jekyll av Arne J. Eggen. En ny Dr. Jekyll i øst eller vest står atter og talar, står atter og lest, som har ikke noe forferdelig hendt. Det var bare prøver og eksperiment. Det var bare prøver og eksperiment. En ny Dr. Jekyll forsvarer sitt verk og vil ikke vedgå at Hyde blir for sterk. En omodig herre har hausta sitt folk. Han løste er utan kontroll. De krefter han løste er utan kontroll. En ny Dr. Jekyll står munnrapp og glatt, men brått er han nede i kjellaren natt. Vi ser ikke skilje imellom de to. Hvem trur på den maska som manar til ro? Hvem trur på den maska som manar til ro?